Ingenting av det jeg sier er fast. Jeg sa folk som er både mamma og kompetent av meg, kan si stikk motsatte ting av det beauty of the internet. Alle jobber forskjellig, har forskjellige ting som fungerer for deg. Det jeg snakker til som er bare mine personlige erfaringer, og det som fungerer for meg. Ta med deg det du vil, og kast resten på sjøen. Nå har du i teorien alt du trenger. En tegnestil, et konsept og en karakter. Alt du trenger nå er ideer til stripene. Det er her det begynner å bli vanskelig, men det er samtidig her det begynner å bli gøyest. I denne siste videoen skal jeg vise deg hvordan jeg finner ideer, og så skal jeg vise litt eksempler på sånne ting. Ja. Et tegneseriestripe må ikke være morsom, men de fleste har en punchline. Alternativet er at den kan være dyp og alvorlig, eller bare søt. Jeg jobber alltid med å komme opp med nye ideer. Sånn, alltid. Mange av de suger, men jeg skriver ned alt, eller det meste i hvert fall. Dette er noen av tingene jeg gjør i hverdagen min som hjelper litt. Jeg leser masse aviser. Jeg har ikke på øreplugger offentlig, fordi folk sier så masse drit, og det er veldig gøy å høre på, og det er veldig gøy å skrive ned. Jeg har skaffet meg morsomme venner, og venner som støtter og motiverer og bidrar i hverandre sine prosesser er gull verdt. Jeg hjelper deg, det hjelper meg, og når jeg er med dem, så lar de meg skrive ned alt de sier. Ikke alt da, men det meste. Ok, ikke det meste engang, men det som er morsomt. Ok, og så har jeg en notatblokk om gangen. Den blander jeg alt inn i av tekst, ideer, skisser, absolutt alt. Før så pleide jeg å ha sånn 5 notatbøker samtidig, fordi jeg hadde den ideen om at her skal det bare være tekst, her skal det bare være tegninger. Det endte opp med at det ikke var noen ting i noen av de. Og så skriver jeg ned morsomme ting jeg ser, tenker og hører på notatblokker på telefonen, eller i notatblokker foran meg. Jeg tenker mye, og er veldig mye alene. Jeg har jo hjemmekontor, og jeg bor alene, og jeg er generelt veldig mye alene. Jeg går alene, jeg spiser alene, går på teater alene, sover alene. Ja, men det går veldig fint altså, fordi jeg bruker tid på å tenke og jobbe, og det beste du kan gjøre for å komme på en god idé, eller et eller annet, det er å kjede deg. Så prøv å kjede deg litt av og til. Drit i den telefonen og den switchen og den Fortnite-tingen som folk spiller nå. Den siste tingen er litt flau, fordi den torde jeg ikke innrømme ovenfor en av mine beste venner en gang før nå nylig. Og så fant jeg ut at det var en veldig normal ting å gjøre, og at hun gjør det samme da. Og det er å snakke til seg selv. Sånn, jeg har samtaler med meg selv inni hodet mitt konstant. Og snakke med bokkarakterer, snakke med karakterene mine, skape scenarier, dagdrømme på en litt sånn kynisk måte da. For å komme frem til ting. Eller hvis jeg kjeder meg, så bare går jeg rundt og konverserer inni hodet mitt da. Det høres litt galskap ut, trodde jeg da, men hun sa at hun gjorde det, så da er vi i hvert fall 2, og kanskje du gjør det også. Og hvis du vil, så kan du bli med i klubben og begynne med det. Det er meget underholdende å se hva som kan skje inn i en sånn hjerne til tider. Så det er bare sånn dagene mine går egentlig. Det er ikke noe jeg har planlagt eller prøvd å få til alle disse punktene. Som sagt så er alle sin prosess forskjellig, og jeg tror at det beste er å pinpointe de mest naturlige tingene du gjør i hverdagen din, vanene dine, og så gjør du disse tingene nyttig for prosessen din i å lage ting. Jens K. Styve, som tegner Duns, har gitt meg en del tips og vært til veldig stor hjelp. En del av prosessen hans handler mye om gule lapper. Duns er jo en stripeserie, men hver stripe kan stå for seg selv og i lengre sekvenser. Det passer sykt bra med musikken, akkurat det som skjedde der. Altså, stripene kan settes sammen til en lengre historie. Han sa at han pleier å skrive manuskriptet, og hvis han står fast, så skriver han 100 ting som kunne ha skjedd. Som oftest så kommer han ikke til 100 før problemet har løst seg. Og det er litt kult. Den har jeg prøvd. Den hjelper veldig, veldig, veldig hvis han står fast. Så nå skal du lage en tegneseriestripe, men hvordan skal du gjøre det? Dette her er et forslag. Nå skal jeg bare prøve å lage en idé i hodet mitt akkurat her, uten å klippe og forberede meg, fordi jeg kom på at dette var lurt akkurat nå. Ok, la oss si at tegneserien handler om å gå på skolen. Da må det være en situasjon på skolen som en kan leke videre med. Ok, la oss si at karakteren min har en prøve om en time, og har ikke lest til denne prøven. Karakteren vil derfor prøve å komme seg ut av situasjonen på en eller annen måte, fordi det er det karakteren vil gjøre. Så da er det, hvordan skal karakteren komme seg ut av situasjonen? Hun kan for eksempel prøve å si at «Ah, nei, au, jeg har vondt i magen, jeg har fått mensen, jeg må gå hjem». Eller at later som hun blir syk på en måte, sånn at hun får slippe. Hun kan starte en krangel med noen i gangen, sånn at de blir sendt til rektorskontor og ikke kan ha prøven. Hun kan bytte genser med noen som ligner litt på henne, og sende henne inn til
klasserommet for å ta prøven for henne mot penger eller en annen tjeneste. Hun kan slå ned læreren. Nei, det var... Men i denne prosessen så er alt lov å tenke. Sånn pleier jeg å begynne hvis det er et eller annet jeg skal prøve å lage og bare se for meg mulige situasjoner. Det er veldig mange muligheter, og normalt så vil jeg holde på lenger til jeg faktisk kom på et eller annet bra. Men det er bare viktig å være ukritisk i den prosessen. Sånn, jeg synes det er ukomfortabelt å dele det klippet med den som ser på akkurat nå, fordi jeg synes ikke det var noen gode ideer. Men det er så viktig å ha en ukritisk prosess hvor man bare lar alle ideer få plass da. Fordi hvis en setter seg ned og er sånn, nei, det var en dårlig idé, etter å skrive ned to ideer, så stopper den prosessen. Så prøv å få en flyt på det, og prøv å bare være ukritisk, og bare lag masse, og ikke være redd for å gjøre feil. Ikke være redd for å gjøre feil i det hele tatt. Hvis du ikke gjør feil, så gjør du feil. Quote meg på det. Det var det jeg hadde, egentlig. Jeg gleder meg til å se hva du har lagt.